Var det uventet for dere at det var tysk motstand som skulle bli en tilflaske? Ja, jeg hadde ikke trodd det. Altså. Han var helt enorm i dag, synes jeg. Han kom. Han kommer inn i konkurransen 84 år halv. Han har liksom kastet 82, det er det han har kastet i år, stort sett. Og så kaster 86, og så 87, og så 87 en gang til. Det er helt enormt. Ja, hvordan har dere jobbet etter kvalifiseringen i går som ikke var bra? Nei, altså vi snakket litt om hva han gjorde gærent, og hva han må prøve å rette på. Og så vet vi med Andreas at det er i dag medaljene deles ut, da. Så ikke i går, så det spiller også litt inn. Du skal få ned og hylle han. Jo, takk.